Lørdagsvalsen. Kom, følg med når Gustav legger armen om min hals. Det skal gå unna nå i flyvende fart i denne vals. Vær riktig lett på foten, det er jo lørdagskveld. Du som er søt som en god karamell. Der danser Sikkelasse så ivrig og så kry, med Karoline som ligner en oppspent paraply. Og Andersen i bua som veier gryn og mjøl, han danser verdig, men stiv, beint og støl. Ja, spille man skal spille, og valsen skal gå varm. Ta lange steg, du min Augusta, og strekk din høyre arm. La gulvets planker rynge av gledens hele makt i lørdagsvalsens fjerde deltakt. Augusta, hun kan danse, og aldri blir hun trett. om hun er tjukk. Går unna midjen, hun svever glad og lett. Og mjuk som gutta merka, hun er å holde i, og full av ømhet og djup poesi. Sist danset jeg med Bolla i bomullskjolegul, men hun kom ikke av flekken, hun burde gått på hjul. Og Anna-Stina rykker og nykker i min arm, så jeg blir skjelven og sliten og varm. Men skjønt det er å sveve i dansen likevel, når man har pyntet seg for å gå ut av lørdagskveld. Man kroer seg til jenta, humøret er på topp, når melodien til en vals spilles opp. August, deg i min drøm skal du hvile på min arm, når jeg har lagt meg i min seng under fellen god og varm. Jeg drømmer om de midje og dine øyne blå, og om de kyss som jeg ei kunne få. Men ennu lyder valsen, og belgespillet går. Og spillemannen er sliten, han trøst i takten går. Ja, ennu kan vi danse et par-tre danser til. Kom, sett deg så på mitt kne om du vil. Auguste har du kjent, så lett valsetakten går. så jeg har splitt. Nye støvler som gnager når jeg trår, Men likevel, jeg svever i dans, lett og glad, det er som vinger vi to skulle ha.